Singer. Und dann schauen wir uns an, was sich hier in den ersten Augenblicken für Möglichkeiten auftut. Wieder Fofana, spitzer Winkel. Schiffer muss gut aufpassen. Da kommt der Kollege, da ist viel zu viel Platz für Mannsberg. Siebert Mannsberg, 2-0. Kiswarda da borte for en uke siden. Et eksempel på det, i tillegg til bortemøtet med Kristiansund. Det der rett og slett klasse fra Sivert Mannsberg. Avverger den situasjonen helt på egen hånd. Og med mange Wolfsberg-menn på vei fra. De fegyelmezetten zárnak vissza a kisvárdaiak is. Ez viszont egy tökéletes labda, és ez így zicser, sajnos nem volt les. Szép itt. Molde i aksjon nå. Viking mot Sparta Praha. Da klokka 7. Og Lillestrøm mot Seinajoen. På samme tidspunkt. Her Fofana. Brynner. På Akerstadion som er så offensiv og så aggressiv og som tør så mye. Nå er det en avgangsmulighet. Seknini kan det bruke fart. Her skulle du ha spilt kanskje tidligere, ja. I stedet for så rota det bort, og da kommer bølgen og tar det. Der er Mannsberg. Det er viktig, Mannsberg. Veldig viktig returen her. Og glimrende spill av Mannsberg. Det siste ordinære spillminuttet, og den lang fra Sørli den der. For lang, og her kommer Molde, og målskårer Mannsberg.